Evangelium betyr gode nyheter. Og det at Gud sendte sin egen sønn til jorden, det at Gud ble menneske som oss, det beste som har skjedd oss helt siden vi ble skapt. Så det virkelig gode nyheter. Og derfor heter også bøkene som forteller om dette i det nye testamentet evangeliene. Og det høydepunktet i hele den hellige skrift, i hele Bibelen, nettopp de fire evangeliene som forteller oss den gode nyheten om Jesus Kristus. Videre forteller apostlenes gjerninger om de første kristne, hvordan de levde og hva de forkynte. Og senere har vi brevene i det nye testamentet og Johannes åpenbaring, som forteller oss hvordan vi skal leve som kristne, hvordan vi skal leve som kirke på jorden.